kvalik i morgen. Så det finaler på søndag. Så nå begynner det å dra seg til her. Jeg har kommet meg til Østersund, så jeg på et nydelig hotellrom, men jeg må gjøre litt skole før eksamen om en uke. I humanfysiologi. Det kul bok å lese i. Men jeg skulle gjerne bare chille av nå, egentlig. Men sånn det. Så det blir litt lesing nå, og så drar jeg på trening etterpå. Skal gå litt på ski på skistadion. Er det noen andre som kan ta den? Nei. Nei, det bra! Du behøver ikke si mer. Stor applaus til dette koronene! Lykke til i morgen! Jeg vant konkurransen. Sigurd ble 4. Egentlig ganske bra norsk dag. Marte ble nummer 1. Ragnar fikk en fin plassering. Ankersen var litt uheldig, men ellers var bra norsk dag og veldig kult event. Nå sitter vi i bilen på vei hjem, og vi mange timer unna. 5 timer unna eller noe sånt. Så det lang tur, så vi sier god natt. Overfor FIS for at de skal innlemme den øvelsen her, hva vil du si da? Jeg vil si at det perfekt for publikum. Du kan arrangere sånne konkurranser hvor du vil, altså i steder hvor det mye folk. Du kan presse egentlig langrennssporten inn på folk, i byer, i arenaer og så videre. Så tror jeg det bra TV-underholdning. Jeg tror det bra for å gjøre sporten enda større. Du får flere profiler. Du kan få nasjoner som ikke så vant til å gå langrenn til å begynne å satse på det. Det veldig mange som går på ski. Du raskere enn alle, liksom. Burde du ha fått litt mer kredd? Ja, jeg synes det. Det utrolig kult. Og så har Emil Jønsson vært ute og ment i mediene at 100 meter burde bli OL-gren, så nå det liksom, det skjer ting, det ikke alt man skal, altså man skal ikke håpe på for mye, tror jeg, men det i hvert fall kult da, at media litt på at det skjer ting. Det er bra, ikke det? Jo.